skal vi finne på? Vet du hva det i dag? Jo, det fødselsdagen til Søppelbill. Og kapten Mildred, Arnold, Ludvig og jeg har tenkt å overraske ham med et bursdagsselskap. Shhh, det hemmelig. Så det vi har bestemt hittil altså at jeg bakker fødselsdagskaken, og to, at alle roper overraskelse til ham. Oh boy, oh boy, oh boy. Jeg elsker å rope overraskelse. Shhh, Arnold. Unnskyld. Jo, det vel og bra. Men hvordan skal vi finne Søppelbill? Han jo aldri lenge på samme sted. Du sa noe der, Ludvig. Jeg har det. En, jeg ber han møte meg ved tønna si, så jeg kan inspisere den. To, mens jeg snakker med ham. Tre, kommer dere frem med kaken. Og fire, roper overraskelse. Oh boy, jeg elsker å rope. Overraskelse. Oh nei. Søppelbill kommer. Se naturlig ut alle sammen. Søppel, søppel, søppel. Legger fra seg så mye skrot. Morgen, Søppelbill. Søppelbill, så hyggelig å se deg. Det ville vært enda hyggeligere hvis det var mer ryddig her. Alt dette skrot. Og så på fødselsdagen min. Har du fødselsdag i dag? Det har du ikke fortalt oss. Men du visste da det. Selskapet, husker du? Visst ikke. Det gjør jo det. Er du sikker på at du har fødselsdag i dag, Søppelbill? Helt sikker. Hvis dere vil være så vennlige å flytte på dere, så jeg kan få ryddet opp alt rotet dere har lagt fra dere. Skrot overalt, bare se. Se på dette her. Helt riktig, Søppelbill. Vi har ikke tid til å ha fødselsdager her. Slett ikke. Det er fordi alle har det så travelt med å legge en skrot. Og jeg har det for travelt med å rydde opp. Og jeg er for opptatt med å inspisere. Søppelbill? Biter og søppel. Søppelbill! Ja, kaptein. Frue. Jeg begynner inspeksjonen ved tønna di. Møt meg der om 10 minutter. Inspeksjon? Ved min tønne? Akkurat. Om 10 minutter. Å nei. Så masse å gjøre. Og nå skal det være inspeksjon også. Også på fødselsdagen min. Med alt dette skrotet strødd utover, så får jeg aldri verden ryddet opp i tide. Tror dere han har hørt om overraskelseselskapet? Absolutt ikke. Han har ikke peiling, takket være glimrende spill av meg, Ludvig T. Ann. Jeg synes vi var flinke til å late som om, alle sammen. Ja, jeg også. Så, nå må vi sette planen ut i livet. Jeg skal møte ham ved tønna om 9 minutter. Da har vi ikke mye tid på oss. Jeg skal be Mary trylle frem en fødselsdagskake, og så hopper vi ut og roper overraskelse, og så gir vi Søppelbill 1, kaken, og 2, alle presangene. Presangene? Jeg har ikke noe presang til ham. Har du, Ludvig? Nei, jeg har ikke tenkt på presanger. Ikke jeg heller. Ja, men... Vi kan da ikke ha fødselsdagsselskap uten presanger, kan vi vel? Nå er det 8 minutter igjen. Det er alldeles forferdelig. Inspeksjon. Hvordan skal jeg bli kvitt alt dette søppelet før kapten Mildred kommer? Nei. Jeg aner ikke hvor jeg skal begynne. Jeg er Søppelbill, søppler ikke til, selv om folk tror jeg har gjort det. Og det kan man tro, det forstår jeg jo, for jeg heter Søppelbill. Det er bare én ting å gjøre. Skrotet må til et annet sted. Med andre ord, jeg må flytte det. Det betyr 4 landinger. Vel. Tilbake til der det kom fra. Så kan andre holde øye med den stund. Dette stedet ser skyggefullt og fint ut.
Kanskje litt ensomt. Jeg prøver litt lenger fremme. Dette var bedre. Fint sted til skrotet mitt. Aha, visste jeg det ikke. Et hus uten søppelkasse. Ja, men nå har det fått det perfekte. 20 minutter igjen, og enda har jeg ikke funnet noe. Kanskje noen steiner til hagen hans? Nei, jeg tror ikke søppelbil vil ha steiner blant skrotet sitt. En presang til søppelbil. Jeg trenger en presang til søppelbil. Hvor kan jeg finne... Ups! Oi. Hva er dette for noe? Hvordan er alt dette skrotet kommet hit? Hey, vent litt. Søppel? Jeg fikk en idé. En presang. En presang. Hvor kan Ludvig T. Ann finne en presang? Det kan du kanskje... Nei, det er ikke det. Hva gir man en søppelbil som har alt? Jeg spør kjøpmann John. Han vet det sikkert. Ja, dette ser lovende ut. Kanskje her et sted? Nei, kanskje litt lenger bort. Skal vi se. Aha, her blant sakene til kjøpmann John. Ingen vil legge merke til det. Så er det to igjen. Hva med denne fjæra? Jeg fant den ned på stranda. Her er en fin gave til søppelbil. Nei, jeg tror ikke det. Men denne konkylien her, da. Du kan høre haven. Har søppelbil lyst til å høre på havet, da? Ikke nå, men kanskje senere. Har du ikke noe annet? Asj. Hva med et skrin med skrot? Øyestekepanne. Du kunne gi inn et pent fuglebur. Maling. En klubbe? Nei. Eller noe utenom det vanlige. Et anker. Det går ikke. Jeg får vist bare fortsette å lete. Men takk skal du ha, John. Hyggelig å kunne hjelpe. Au! Hva er dette for noe? Søppel? Ja, søppel! Edvard, jeg har tenkt og tenkt og tenkt og tenkt. Og enda vet jeg ikke hva jeg skal gi søppelbil til fødselsdagen hans. Har du noe forslag? Hva sier du til en samling søppel? Ja, den var jammen god å gi søppel til søppelbil. Edvard, det var en kjempegod idé. Hvor skal jeg nå gjemme dette her? Ups, der er Arnold og Edvard. Åja, de legger sikkert ikke merke til lille meg. Men... Hvor skal jeg få tak i noe fint søppel på denne tiden av dagen? Det var tre ladninger. En igjen. Skrot, skrot, skrot overalt. Kanskje noen aner det fra himmelen? Ned fra himmelen? Jeg skal jammen holde øynene åpne. Hva gir du meg? Edvard, jeg tror ikke det finnes noen annen ape i hele verden som er så flink som deg. Se så, alt ryddet. Ja, ja, ikke noe søppel noe sted. Ikke noe sted. Skinnene rent, akkurat slik som kaptein Mildred vil ha det. Og ikke det blir kvitt alt skrotet. Dette forferdelige skrotet. Alt dette... Ille luktene, deilige, herlige søpplet. Åh, jeg savner søpplet mitt. Jeg er søppelbil, søppler ikke til, selv om folk tror jeg har gjort det. Hva er en søppelbil uten søppel? Bare bil, også på bursdagen min da.
Er alle til stede? Ja. Bra. Hvem skal bære kaken? Det gjør jeg. Jeg er vant til å trylle. Storartet. Nå går jeg og snakker med søppelbil, og når jeg sier i skjønneste orden, en hopper alle frem, og to roper overraskelse. Har dere det? I skjønneste orden? I skjønneste orden, hopp, overraskelse. I skjønneste orden, hopp, overraskelse. Ja, nå har jeg det. Å, kjære søppel, hva skal jeg gjøre uten deg? Ohoi, søppelbill! Ohoi, kaptein Mildred. Jeg er kommet for å inspisere. Ai, ai. Alt i orden her, kaptein. Frue. Ja, riktig bra, riktig bra. Alt er i skjønneste... Men det er et lite problem. Hva da? Alt er jo i skjønneste... Jeg savner søppelet mitt. Men uten søpplet er jo tønna di i skjønneste... Jeg vet det, men jeg holder ikke ut. Jeg bare fjernet og dumpet, og nå får jeg aldri se det mer. Jeg er ikke så sikker på det. Om noen få minutter vil denne tønna ikke lenger være i skjønneste orden. Overraskelse! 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 Ja. Overraskelse? Til meg? En overraskelse, og to... Gratulerer med dagen! Å, tusen takk skal dere ha. Jeg kan ikke tro det. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Bare jeg hadde hatt noe søppel her å dele gleden med. Hvorfor åpner du ikke presangene dine? Presanger? Til meg? Du må åpne dem! Oh boy, oh boy, oh boy. Dette er nesten like spennende som overraskelsen. Men hva kan dette være for noe, Danjaka? Søppel! Akkurat det jeg ønsket meg på yndlingsfargen min også. Nå må du se på min pakke opp. Nå, søppel, og tusen takk for akkurat den riktige størrelsen. Og søppel for en stor arter. Fullkomment. Åh, det er den beste fødselsdagen jeg har hatt. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Ikke si noe som helst, men smak på fødselsdagskaken din. Og ha det gøy. Og ha det hyggelig. Ha det gøy. Ha det hyggelig. Med alt dette søppelet her. Åh, nei, jeg kan ikke ha det hyggelig før jeg har ryddet opp. Åh, for meg, se her. Hvem la igjen dette? I det ene øyeblikket plukker du opp noe, og samtidig kaster en annen noe fra seg. Åh, jeg elsker fødselsdager.